landingspause på 10 minutter. Kom igjen, Pelle! Stopp! 60,91. Niklas Johannessen. Kom igjen, Tage! Kryp sammen, Tage! Kryp sammen! Ned og skyv oss da, hele veien, hele veien. Kom igjen, jobbe, kjempe. Første kvartett der har vi en løper. Første par, første indre. Kom igjen, Martine! Det er den siste kvartett. Emre Alan, jobbe hele veien, Alan, jobbe hele veien. Kom igjen! Så fint å sette klokka nå. Simon Anne, 38,42, 38,42. Sondre Bore. Hei, hei, hei! Ja, bra, Sofie! Hold deg nødtrykk! Kom igjen! Det er bra! Kom igjen, Simon! Kom igjen, Ving! Kom igjen, Tage! Kom igjen! Skiv oss da, det er bra! Kom igjen! Hele løpet nå! Sekten. 155,17. Annine Høynes Bjørklund. Kom igjen, Martine! 68. 10. Den siste kvartet utgjør 14 i resultat. Første par, Aro, Anne, Gunn Nøland. Så går mot Kristoffer Hovde hjemme. On the second floor.